Lilith.com med søpla vår. Hva i alle dager? Hei sånn og sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode her med meg i dag. Dere var enstemmige i at Yuki burde være den vi velger. Men i samråd med enkelte dere, fordi det var veldig mange av dere som har glemt historien med Luna, Ruben og Fabian, så fant vi da en løsning allikevel. Så derfor så har jeg da skrevet en liten historie på hvordan jeg tenker det her. Så det skal vi da prøve å få til i den episoden her. Så Yuki er jo nå trist fordi hun tok Mathias i å være utro mot henne. Det var jo ikke en så særlig utroskap i den forstand, men hun ser på det da som utroskap ved at Juliette og Mathias begynte å flørte sammen. Så hun står nå under bryllupsbua og er trist på grunn av at hun så jo for seg et liv med Mathias. Det jeg tenker nå da er at hun blir nå drevet av galskap fordi Mathias da var utro mot henne. Wow. Det hjelper nok ikke med de to tuttelduene bak her, på at hun er såpass trist. Det jeg tenker her nå er at vi skifter over til Mathias, sånn at vi da kan bli kjent med Juliette. Jeg så at hun lå ikke i vennelista vår. Lilith.com med søpla vår. Hva i alle dager? Nei, har hun tenkt å bite noen her nå? Go away, Lilith! Hun går rundt og rengjør her. Hva er det hun driver med? Hva i alle dager? Hva er den der gangen her? Jeg skjønner virkelig ikke hva som skjer her nå. Kan vi være så snill på hvert å gå? Bare ta en vennlig introduksjon. Be om å gå. Ha det. Seriøst, hva driver hun her med? Be om å dra. Jeg innså plutselig at Mathias har på seg julegenser nå da, så den må vi få fjernet. Vi har jo fått inn noen kule nye ting nå etter at vi har fått noen nye pakker, så vi skal se hva vi kan finne over her. 6 hours later. Jeg tror vi starter den, og så tror jeg at vi skal begynne å trene litt muskler på den, sånn at den blir litt mer, sånn at den fyller t-skjorta litt mer. Da er vi på treningssenteret. Vi later som at Yuki må få slått fra seg frustrasjonen på grunn av det som har skjedd. Og mens vi er her, så ser hun plutselig ut av vinduet at der forsvant de to, og det var ikke pankeren, det var ikke en del av planen min. Så det vi gjør er at vi har gått tilbake til Mathias nå, og så oppretter vi en klubb for det her. Fordi de vil bare ikke være i samme rom, tydeligvis. Vi kaller den for Drama Club. Og så legger vi til Yuki og Juliette. Ingen får lov til å komme inn her. You're not welcome in my house! Good, your house sucks! Sånn, og da går vi over til kjære Yuki igjen. Da er vi tilbake, og det vi da gjør er at vi starter samling. Da... Åh, nei! Hva var det jeg gjorde der nå? Damn it! Hvor er det vi skal samles nå? Ja, men vi kan bare spontant jobbe utifra det her. Nå later vi da som at Yuki har vært på treningssenteret, pumpet skikkelig og alt sånn, og hun begynner å føle seg ganske klar, og er klar for å ta hevn på Juliette, for at hun prøvde å stjele kjæresten hennes. Åh, nei! Jeg startet feil samling! Hekkens riddere, hva er det her for noe? Avslutt den samlingen der. Det gidder jeg ikke. Vi skal på Drama Club, vi. Der har vi Juliette. Kan du gå på henne, og så kan du krangle om jobb. Det er egentlig ganske perfekt at Mathias har noen sånne der humørsvingninger av en slag her nå. Og så kan du gjøre narr av antrekket hennes. Hva er det her for noe, liksom? Altså, hva er det du har på deg? På narte og mote kan du spille tøff. Antyd at moren er en laba. Jeg har hørt at du og Mathias Aspargus har blitt sammen. Gratulerer med ny kjæreste. Oop! Vi kan late som her at vi står og krangler om Mathias. Hvem som er den rettmeste kjæresten hans. Katt skygge, det regner med at det er å gjøre shade.
Der er Juliet veldig sint. Det er egentlig veldig bra. Kan du fortsette å være ondskapsfull, gjør narr av antrekk, og så kan du ikke si unnskyld, men du kan dytte, og så kan du ikke prøve å roe ned, men krangle. Krangle om skolen. Vi kan låte som at det krangle om Mathias. Forhåpentligvis så får vi snart opp at vi kan slåss. Yes, der har han kommet. Vi låter som at Juliet sier, han min, og du vet det. Men så sier Yuki at, nei, vi sammen, så du må bare backe unna. Og det her gjør jo at Yuki nå bare klikker helt, ikke sant? Så du ser den står der, så, helt der. Så hun ender da opp med å angripe Juliet, som forhåpentligvis snart skjer her. Åh, Yuki Bear har begynt å slåss for første gang! Alle bare står her og ser på. Kan de her bli fiender nå? Vant vi? Wow! Triumf av slåss. Full selvsikkerhet etter å ha kommet like hel ut av en slåsskamp. Så Yuki bare, det her må jeg ta bilde av. Det, jeg så du la ut bildet på Instagram. Yes, det var så gøy. Men kan Juliet og Yuki hate hverandre her nå? Yuki går gjennom en fase. Hun plukker opp alle instrumentene hun ser, skriker ofte og skrur alle radioer opp til 11. Og det passer perfekt til historien her akkurat nå. Men kan ikke jeg få lov til å bli fiender med Juliet? Erklær som fiende. Yuki og Juliet har fått nok. Nå er de fiender. Oi, nå begynner de å slåss hele tiden her nå. Det går ikke bra med meg. Du på uforklarlig vis rasende. Av til er det tøft å være tenåring. Følelser vanskelig å kontrollere. En ny fiende av vår erklærende fiende. Å bli fiende med noen får garantert opp temperaturen. Provoserende samtale. Føler seg sint etter en ubehagelig samtale. Så det vi gjør nå, nå later det som at Yuki bare, vet du, det her gidder jeg ikke. Jeg gidder ikke å være på samme sted som deg. Så det hun gjør nå, er at hun drar til samme Shuno og reiser innom, vi kan reise til sentrumsparken. Da dropper vi å ta med de to her, men hun inviterer da Fabian over, fordi hun må roe seg ned, hun må klare å snakke med noen, og Fabian er en god venn av Yuki, så hun føler at hun kan snakke med han, uten at han dømmer henne, selv om Fabian er broren til Mathias. Hun går en sånn fjollete her, på grunn av at hun har sånne humørsvingninger. Å, kom an nå. Bruker 100 år på å gå dit. Sånn at han stikker, kan du komme tilbake? Fortell en dramatisk historie først. Du kommer til å bruke 100 år inn dit, så jeg tror ikke du trenger å stresse, og så Fabian. Og ja, han kommer til enda, det er jo egentlig ikke så greit. Så vi later noe som at Fabian spør, hva skjedde, Yuki? Altså, du må fortelle meg hele historien, altså, hva skjedde mellom deg, Juliet, og Mathias? Og så kan du dele bilder, for vi kan late som at Yuki tok da noen bilder for å bevise hva som skjedde. Fabian blir jo nå veldig irritert, ikke sant? For det var sånn, hvordan kan han gjøre sånn mot deg? Kan de ha en dyp samtale etterpå? For det bare sånn, hvordan skal vi få løst det her? Kan du gi han ros for at han en såpass god venn? Så kan vi da late som at hun blir litt sånn... Ok, sarkastisk kompliment. Why? Fordi hun var rasende 3 timer til. Pillerne kanskje litt lenge. Kan de ha dratt på jobben? Det fint. Kan du spørre om dagen? Så kan du da gå og flørte litt med Fabian. Kan du da gi et dystert kompliment? Hun jo faktisk lei seg på grunn av Mathias, men hun prøver seg likevel. Kan du avsløre en dyp hemmelighet? Hun kan da avsløre at hun har egentlig alltid vært forelsket i Fabian, men hun trodde at Fabian ikke var keen på henne, så gikk hun da på Mathias. Kan vi flørte litt med henne? Sjekk replikk. Fortell om forelskelsen. Dette går ikke bra fordi de er trøtte og sultne. Bare reise hjem, så kan vi gjøre mer senere her. Alt trenger ikke å skje på en kveld.
Oi, jeg oppdaget nå at Candy og Jade hater hverandre. Jeg lurer på hvorfor. Søsteren til Yuki stikker snart på jobben, så det vi kan gjøre at... Oi, de her var mislykt. Det vi kan gjøre at vi inviterer Fabian hit. Der kommer han. Kan du ta oss og invitere han inn? Jeg har alltid ment at motsetninger tiltrekker hverandre. Dette kanskje et sprøtt forslag, men hva sier du til å bli med middag på Beach Bungalow Paradise og se om vi finner tonen? De hater hverandre, så nei, det skal vi ikke. Kan vi gjøre dagen nyttere? Og så kan du gi et ektefullt kompliment. Vi skal bare få lukket med den der, sånn at den ikke plager oss her. Og så kan vi diskutere spillstrategi. Vits om gamle dager. Vær superentusiastisk om å vokse opp. Begge to er flaue. Del en hemmelighet. Hva skjer her nå? Ha en dyp samtale. Hvorfor... Hva er du flau for nå? Dette går ikke bra. Sutter over urettferdig liv. Viser frem antrekket. Seriøst. Nei, vet du hva? Vi skifter familie her. Dette går ikke bra. Nå går vi ned og visker om foreldrelse. Kan du fortelle en bank-bank-vits? Husk at nå skal vi egentlig spille med Yuki, så det egentlig Yuki som gjør ting, og ikke Fabian. Men Yuki ville ikke gjort sånn som jeg ville ha det. Kan ikke du bare gi en nøkkel til denne leiligheten? 6.5 hours later. Snakk om fingerferdighet. Dere er selvfølgelig trøtt, vet du. Kan vi prøve å flørte litt grann her. Spør om hun er single. Kan være at det er litt vanskelig å flørte med henne på grunn av Mathias. Jeg er sammen med noen. Kan vi prøve å flørte litt grann. Forhåpentligvis så går det noe. Som fra Fabians perspektiv da, så kan det være som at Åh, de liker hverandre ikke! Seriøst. Da later vi som at Fabian prøvde å komme inn på henne, men hun var ikke interessert. Hun går nå og legger seg, for hun bare sånn, Fabian, jeg er ikke interessert i det hele tatt. Jeg trenger deg litt av pause. Så det han da gjør, at han blir selv lei seg, så han drar da bare hjem. Og så tar vi også jogg for å rydde tankene. Han trenger en liten pause her nå. Så med det, folkens, så tror jeg kanskje at jeg avslutter denne episoden her nå. Neste episode så blir det en liten time jump. Gled dere til det. Jeg har en plan klar der allerede. Da vil jeg egentlig bare få takke for meg, og så ses vi snart igjen. Ha det!